Så det jo sånn da, at algebra en vesentlig del av matematikken, men i en verden der 1 plus 1 equals 1, så det vel rimelig å kalle det algebra. Professor Bente Edvardsen ved Universitetet i Oslo forvalter veldig mye av denne kunnskapen om nettopp algebra. Hun har blant annet en av de største algekultursamlingene og vanvittig mye kunnskap om nettopp alger. Så jeg tror vi bare gir henne en stor applaus. Tusen takk, Lina. Jeg skal snakke altså om symbiose hos alger i havet. Og jeg skal begynne først å snakke litt om alger, hva de for noe, og hvordan deres kloroplaster ser ut. Og så vil jeg fortsette der John sluttet, med å fortelle hva vi tror om opprinnelsen til kloroplastene til algene, som oppstår ved en primær, eller sekundær, eller tertiær endosymbiose. Og så skal jeg snakke litt om hva kleptoplastider for noe. Og så vil jeg gi noen eksempler på symbiose som forekommer i dag, men som ikke har blitt til en organelle, symbionter som ikke har blitt til en organelle, både i ulike typer av organismer sammen med alger. Og først litt hva alger De alger kan defineres som encellede eller flercellede organismer som har klorofyll og som utfører fotosyntese. Selv om noen alger også har mistet fotosynteseapparatet gjennom evolusjon. De mangler blader, og de mangler stilk og karr, og røtter med karr. Så i denne definisjonen så kunne man også inkludere cyanobakterier, men man kan også utelate det. Cyanobakterier kalles jo ofte blågrønne alger. Og alger de trenger lys og fuktighet, så de fleste de lever i vann. Men det vokser også alger på land. Og planteplankton, det mikroalger som svever fritt i vannet. I ferskvann og i havet. Mens bentiske alger, de vokser på fast substrat. Og der har vi makroalgene, tang og tare. Og så har vi også mikroalger som vokser på land, som du ser. Og alger de ikke en nært beslektet gruppe. De hører til ulike grener på livets tre. Og her ser dere et tre som da publisert av Patrick Keeling, hvor man har vist hvordan vi tror at eukaryotene har utviklet seg. Det basert både på gener og morfologi. Og da kan man dele alle eukaryotene inn i fem supergrupper. Og da kan vi se alle grupper som da har en prikk, en grønn eller rød flekk, de har algerepresentanter. Og da ser vi at alger finner vi i fire ut av de fem supergrupperne. Og når de har en grønn flekk, så betyr det at de har en grønn kloroplast med klorofyll A og klorofyll B. Mens det en rød flekk, så har de en rød kloroplast med klorofyll C til klorofyll A. Og i tillegg så det noen grupper som har en plastid som har mistet sitt fotosynteseapparat. Så alger de har oppstått som et resultat av flere endosymbiotiske hendelser i flere ulike organismelinjer eller grupper. Og det ikke bare pigmentene som forskjellige i ulike kloroplaster, men det også ulike strukturer. Og disse strukturene kan vi se på og kan også fortelle oss noe om hvor de kommer ifra, deres opphav. Og vi kan se at de har såkalte thylakoider, membraner inne i cellen, som har organisert forskjellige ulike grupper. Og algene, eller kloroplastene er omgitt av kloroplastmembraner, som også forteller noe om opphavet. Grønnalger og rødalger øverst, de har to membraner, mens de andre algene har tre eller fire membraner som dere ser her. Og jeg kommer tilbake litt til hva opprinnelsen til disse membranene. I tillegg så har vi DNA i kloroplastene, som vi har hørt,
genoforer som også forteller oss deres opprinnelse. Og dette viser hvordan alger, hvordan kloroplasten kan se ut hos alger. Enten kan de ha en eller noen få kloroplaster, som hos denne grønnalgen, eller de kan ha flere, som hos denne kiselalgen, mange. Og her ser dere også en representant med en rød type plastid og en grønn type plastid. Og her har vi en, et snitt gjennom en algecelle, og her ser vi hvordan kloroplastene ser ut i elektronmikroskop. Her har den, det er en haptofytt som har to kloroplaster. Og her kan vi også se membranene som omslutter kloroplasten, og denne har fire membraner. Og det ytterste membranet, det er sammenhengende med membranet til kjernen. Så her er kjernen, og her er mitokondriene. Ja, som vi har hørt i Johns presentasjon, så skjedde det en første primær endosymbiose ved at en cyanobakterie ble slukt av en eukaryot heterotrofcelle. Og det skjedde for omtrent 1,5 millioner milliarder år siden. Og vi tror og tenker at dette skjedde en gang. Men så dukket jo denne historien opp med Paulinella, som vi har hørt om. Og det kan virke som at faktisk en primær endosymbiose har skjedd mer enn en gang. Og det har vi allerede hørt om, og den skjedde altså i nyere tid, cirka 60 millioner år siden har vi, er det estimert til. Og siden gener har gått tapt i denne endosymbionten, denne cyanobakterien, og siden gener også har blitt overført til kjernen, og siden også proteiner blir transportert inn tilbake til denne symbionten, så kan vi betrakte dette som organelle, og som en primær endosymbiotisk begivenhet. Og så er det disse sekundære endosymbionte hendelsene. For den første, den ga da opphav til en grønnalge, en rødalge og en alge som heter glaukofytter. Og disse er har primære kloroplaster da, med to membraner. Og disse har i sin tur blitt svelget av andre eukaryote celler og gitt opphav til nye algegrupper. Og vi vet at det er minst to begivenheter, eller det er det som vi regner med som ganske sikkert. Den ene skjedde i en grønn, fra grønnalger, og der er det to ulike eukaryote celler som har svelget to ulike grønnalger og gitt opphav til to ulike algegrupper. Euglenofyttene har vi her, og så har vi chlorodacnofyttene her. Og de, både verten og symbionten, kloroplasten, er så forskjellig at her er vi ganske sikre på at dette er to separate hendelser. Men så er det den røde algen, som da har blitt gitt opphav til flere linjer av alger. Og her er det en pågående diskusjon hvor mange hendelser som har skjedd her. Den røde algen har altså blitt svelget av en eukaryot, og gitt opphav til kryptofytter, haptofytter, stramonopiler, hvor vi finner kiselalgene, og dinoflagellater. Og, men som dere ser antydet her, så er det usikkerhet på om det er en begivenhet, eller om det er kanskje to eller tre røde sekundære endosymbiosebegivenheter. Vi skal se litt på hvordan disse ser ut. Her har vi underrike straminopiler, hvor vi finner okrofytta, er altså en klasse, en rekke, og så finner vi klasse kiselalger her. Og her kan vi se kiselalger som stort sett har kloroplaster, og de har røde plastider, alle disse her. Vi har også en rekke andre klasser innenfor rekke okrofytta som har kloroplaster. Og så har vi dinoflagellatene, og de har en rekke ulike typer av kloroplaster, men det er også de som har en sekundær plastid. Og der har vi, det har vi i denne gruppen her. Vi kommer tilbake til de andre dinoflagellatene. Og så er det haptofytter, en annen viktig gruppe i havet,
Alle disse tre gruppene er veldig tallrike og, i havet. Og, haptofyttene de har også rød plastid. De er veldig små, encellede organismer som svever i vannet. Og de fleste må identifiseres i elektronmikroskop. Og da kan vi se at noen av dem har sånne kalkskjell på overflaten som vi ser her. Hvis det var en begivenhet, og det foreslo Cavalier-Smith i en kromoalveolat-teori, at det var en begivenhet som ga opphav til en, til en sekundær rød plastid. Og da, og da, det her er en tegning som Cavalier-Smith har publisert, som er en typisk for han, veldig komplisert med mange tegninger hvordan evolusjonære hendelser har skjedd. Og da får vi denne kromoalveolat-gruppen, og han opprettet et rike kromista for dem. Men det er flere problemer med den teorien. Dels at i kromista så er det mange linjer som ikke har kloroplast. Så hvis vi ser på alle disse linjene her, som et blått kryss, så mangler de kloroplast. Og mange av de, eller de fleste, har ingen tegn på at de noensinne har hatt en kloroplast. Så det innebærer at de må ha minst 10 kloroplasttap i disse linjene. Og i tillegg så er det en del av disse algegruppene som er svært forskjellige når vi ser på vertens genom. Og at det er liten likhet i kjernen til haptofyttene og kryptofyttene med okrofyttene og dinflagellatene. Så det har vært foreslått alternative forklaringer og scenarier. Her ser vi til venstre først denne kromoalveolat-teorien, at det var en sekundær rød endosymbiose. Alternativt så kan det ha vært mange, eller i hvert fall mer enn en, at de ulike gruppene, kryptofytter og haptofytter, har fått uavhengig av hverandre en rød, svelget en rød alge, som har gitt opphav til deres kloroplaster. Og så er det også et annet alternativ forklaring, som ble publisert i en artikkel eller i et kapittel i år, hvor man ser for seg at det her er serier av endosymbiosehendelser med både at den har tatt opp en alge. Her har vi en opphavet til den sekundære endosymbiosen som ga opphav til kryptofyttene. Og denne har så i sin tur blitt svelget av forfaren til okrofyttene, som har gitt opphav til okrofyttene, og deretter så har en haptofytt svelget okrofyttene. Så her er det en serie, ikke sant? Og, men i mellomtiden så har den kvittet seg med den gamle kloroplasten, som den bare har en type kloroplaster igjen. Så her, men dette kan i hvert fall forklare noe av den mosaikken av gener som finnes hos disse algene. Og det har også vært diskusjon om hva er disse membranene, hvor kommer disse membranene fra som er rundt kloroplastene. Og de som har fire membraner, hvor kommer de fra? Her har vi fire membraner, og her er kloroplasten inn og nederst og cytoplasma øverst. Og ved å se på disse proteinene, i transportproteinene i membranene, så kan man herlede hvor de kommer ifra. Og de to innerste, de mener man kommer fra den opprinnelige cyanobakterien. Og det er de som alle har. Men i tillegg så har, kommer et membran fra den første eukaryoten som slukte cyanobakterien. Og det ytterste membranen, det mener man kommer fra den andre eukaryoten som slukte den eukaryote algen. Og at det er et såkalt fagocytotisk membran som også har ER, eller endoplasmatisk retikulum på. Og så er det den tertiære symbiosen som innebærer at en alge vil da sluke en annen eukaryot alge. Og som er sekundær, har en sekundær plastid. Og det er først og fremst forekommende hos dinoflagellatene. Og der tenker man seg at en rødalge, eller en dinoflagellat, har mistet sin røde plastid og erstattet den med en plastid fra kryptofysene.
eller fra en haptofytt, eller fra en diatomé, eller fra en grønnalge, og gitt opphav til denne diversiteten av plastider som vi ser hos dinoflagellater. Og her er noen eksempler på dinoflagellater som da har en tertiær kloroplast. Karenia har da kloroplaster som kommer fra en haptofytt. Og det kan vi se både på pigmentene, de har like pigmenter, de har også genetiske likheter med kloroplastgenene og haptofytter. Og vi kan se det også på strukturen på kloroplastene. Dinoflagellaten lepidodinium har en grønn, fått en kloroplast av en olivengrønn alge. Og begge disse her to er reduserte. Det finnes ikke noen tegn eller ingen rester igjen av noen andre organeller enn kloroplasten. Men derimot denne dinoflagellaten peridinium balticum, den har rester også igjen. Den har både rester av, den har kloroplaster fra en diatomé. Så her ser dere det en penatdiatomé som har gitt opphav til kloroplastene, og i tillegg så er kjernen igjen fra denne diatomeen. Og her kan dere se et snitt gjennom en slik celle, hvor vi har kloroplastene her, og her er kjernen til diatomeen, og her er kjernen til dinoflagellaten som har kondenserte kromosomer. Og dette er alt sammen endosymbiosehendelser som har gitt opphav til organeller. Men så har vi også en type av symbiose hvor ikke kloroplastene har blitt til en organelle. Og det kaller vi da for kleptoplastider. Når en organisme stjeler kloroplaster fra en annen og bruker de og har det i en tid. Og her er et eksempel. Det er en svelgflagellat, en kryptofytt, som da har en sekundær rød kloroplast, som da blir spist av ciliat, myrionekta. Myrionekta, den bruker disse kloroplastene, og bruker fotosynteseproduktene fra den en tid. Men så kommer en dinoflagellat og spiser ciliaten. Og dinoflagellaten stjeler disse kloroplastene og bruker disse en tid. Men den kan ikke, disse kloroplastene kan ikke dele seg inn i dinoflagellaten, så den må fornye og spise nye ciliater med jevne mellomrom. Og alle disse tre forekommer i oppblomstringer. Og dette er et bilde øverst i Norge, hvor vi har hatt store forekomst, eller vært en opphoping og en oppblomstring av alle disse tre organismene sammen. Og det gir jo mening. Alger har også forekommer også i symbiose med en rekke ulike protister, encellede organismer. Og blant annet i radiolarier og såkalte akantarier som lever i planktonet i havet. Og dette er et eksempel på en akantarie som har en haptofytt som symbionter. Og her, det gule dere ser, det er algen, det er haptofytten, sett i vanlig lysmikroskop. Og under så ser dere hvordan de ser ut i epifluoresensmikroskop, hvor de lyser opp rødt. Så her sitter de, og her er det et forstørret bilde av symbionten som har rød klorofyll. Og det som er spesielt her, det er at denne symbionten også er veldig tallrik som frittlevende ute i planktonet, og ikke bare som symbiont. Så her kan altså symbionten noen ganger være som en symbiont, og ellers være frittlevende. Og her ser vi bare verten uten denne røde symbionten, og det viser også at denne akantarien må ta opp nye alger innimellom. Et annet eksempel som er veldig nytt og spennende er en symbioserelasjon hvor det er haptofytten som er vert. Og her er det, den er i symbiose med en cyanobakterie. Og denne cyanobakterien, den kan fiksere nitrogen, eller atmosfærisk nitrogen, som da denne haptofytten algen kan dra nytte av. Også her pågår det undersøkelser om dette kan være enda en primær endosymbiose. Og man har sett at genomet til denne cyanobakterien er redusert. Den har mistet gener, og den
kan ikke leve alene. Og det pågår forskning videre om, om dette også kan regnes som en primær endosymbiose. Alger lever jo også i symbiose med mange ulike dyr, og kanskje det mest kjente eksempelet er alger som lever i symbiose med koraller, steinkoraller. Og disse kalles zooxanteller, og det hører til en slekt som heter Symbiodinium. Og her ser dere koraller som har disse symbiontene som blir brunfarget ut, og da kan korallen dra nytte av fotosynteseproduktene fra algen. Her ser dere en koralle som har, hvor algene har dødt, og det er det som skjer på korallrevene i dag. Når havtemperaturen stiger, så blir det for varmt for disse algene, sånn at de dør, og da får vi korallbleking. Også her så kan disse algene også være, noen av dem kan også leve fritt, være fritt levende. Og i tillegg så er det mange dinoflagellater som også er parasittiske. De kan være parasitter på dyr, eller på andre protister, eller på andre alger, dinoflagellater for eksempel. Og her ser dere et eksempel på en dinoflagellat som er parasitt på hoppekreps. Og her ser dere en annen parasittisk dinoflagellat som er, så, er parasitt på en annen dinoflagellat. Og det har vist seg at disse som hører til gruppen Amebofrya er mye vanligere enn det vi har visst om tidligere. Og når vi forsker på biologisk mangfold i Arktis og med DNA-metoder, så finner vi at denne gruppen Amebofrya, disse sannsynligvis parasittene, er svært tallrike og diverse, i, særlig i vinterperioder og på dypt vann. Ja, så hva betyr nå dette? Hvorfor trenger vi å vite noe om dette? Endosymbiosehendelser pågår nå, det vet vi, det ser vi. Og for å forstå hva som skal til for, at, for å etablere ulike typer av symbioser, så trenger vi også forstå hvordan dette har skjedd før. Og alger lever i et komplisert samspill med andre organismer om, og sitt miljø. Og for å forstå effekten av klimaendringer på livet i havet, så trenger vi også vite hvordan organismer kan tilpasse seg disse endringene. Og det er fortsatt mange uløste spørsmål, ubesvarte spørsmål. Og det er et stort mangfold som vi ikke har fått i kultur enda. Vi trenger kulturer for å også kanskje finne en missing link, og forstå mer hva som har skjedd gjennom evolusjonen. Og som Elina nevnte, vi har her i huset, og også på NIVA, Nordens største algekultursamling. Så den har nå mer enn 2000 stammer. Og den eies og driftes både av NIVA og UiO i samarbeid. Og den bruker vi til forskning og undervisning og innovasjon, og den brukes også kommersielt. Og ja, da sier vi takk til mine kollegaer, og så takk til dere for oppmerksomheten. Tusen takk, Bente. Jeg må jo si, det er veldig, veldig gøy å høre om alger. Det er så innmari mye forskjellig som skjer, at de liksom velger å leve inni en annen, eller tar inn andre alger, og ja, fantastisk morsomt å høre på. Er det noen spørsmål fra salen? Fint om du sier hva du heter også. Jeg heter Reidun Sirevåg, og jeg har bare et spørsmål, for jeg bare la merke til det du sa nok så sent om denne cyanobakterien. Som, hva var det som var hva der, og den, når er den fikserer nitrogen, og har noen undersøkt det der, for det var jo veldig interessant. Så hvis du vil være så snill og ta tilbake til det. Det gjør vi. Der, har, den, ja. Har den fått noen navn? Ja, den heter U-cya-2, ja. Den cyanobakterien. Ja. Og, men man vet mer om den haptofytten, ja. For den er sekvensert, og den, den hører til haptofytte-slekten Brodosfera, som er en kalkflagellat.
Og den har man nå undersøkt, hvor finnes den rundt i verdenshavene. Til å begynne med så var det i åpent havvann i Stillehavet. Og jeg har faktisk undersøkt også våre gensekvenser fra Oslofjorden, og vi har denne her i Oslofjorden også. Mm. Så den gjør både, den har både fotosyntese og nitrogenfiksering? Ja, nemlig. Og det har man, nemlig, man har sekvensert gener på cyanobakterien og funnet gener som er relatert til, til nitrogenfiksering, og det har man også gjort eksperimenter med at den faktisk gjør. Så foregår den nitrogenfikseringen i mørket da? Det... Og de tåler jo ikke oksygen. Det tåler nok lys, eller det er jeg ikke sikker på. Det tar ikke jeg ikke å svare. Nei. For okay. det er jo noen som tåler det også. Det forekommer. Ikke nitrogenasene? Det har vært vist tidligere hos alger i hvert fall. Hos cyanobakterier. Trichodesmium har det vært vist for tidligere. Ja, vi har en nytt spørsmål her. Yeah. Ben, this is actually a question maybe both to you, Bente, and to... John, listening to this is it's absolutely mind-boggling. I wonder, are people thinking of symbiotic engineering, like designing things like this, maybe at will or for purposes that could be interesting? Would it be conceivable to do that? Selectable markers might be needed or whatever. I mean, one can engineer, one can design new bacterial genomes now within two weeks and boot a new bug in 2 weeks. So. Things are getting pretty advanced on the DNA level. I don't know how difficult that will be, but of course the, it's done a transformation of where you take genes from into algae also, but I don't know how do you have any answer, Jan? I don't have a good answer. It's certainly a good question. I think the thing about synthetic biology is to make it tractable and manipulatable, and most of the organisms that you talked about are so egregiously complicated that I think the feeling is that you would want to start with something as simple as possible, and I think that there's just too much going on there biologically. Certainly biofuels production and so forth, people are thinking in that direction, but I don't know of any people who are working with the complex algae. I think it's you'd want to keep it simple, and this is definitely not simple. Flere spørsmål? Tusen takk for et interessant foredrag. Jeg har et veldig naivt og banalt spørsmål, for min kunnskap om alger den er cirka 40 år gammel eller noe sånt. Så hvor ble det av brunalgene, og hvor ble det av vi lærte om klorofyll A, B, C og D? Det virker noe som alt har gått opp i rødt og grønt. Kan du gi en veldig kort innføring i hvor ble det av brunalgene? Ja, brunalgene de har havnet i straminopiler, heter den under... eller hva heter det, underrike. Så de er jo sammen med kiselalgene. Så brunalgene og kiselalgene er jo nært beslektet. Så de har den, det man kaller for en rød plastid da, med klorofyll C. Det jo, og så har den, er det jo selvfølgelig andre hjelpepigmenter, karotenoider som fukoxantin, som gjør at det blir rød også. Hvilke kloroplast var det som gikk på land, faktisk? Gikk på land, ja, som, du viste bildet, som jeg viste bilder av, eller? Ja, masse grønnalger som lever på jord og stein. Og synes, men hva blir høyere planter? Høyere planter, jo, takk. Grønnalger, det, plantene, de ble utviklet fra grønnalgene. Og da kan vi se det i membranene på kloroplastene på høyere planter? Det kan vi se. Jeg viste et bilde av grønnalgekloroplastene som begynner å lage sånne stroma, det vil si at disse tulakoid, membranene begynner å pakke seg sammen i sånne stabler. Jeg har et lite spørsmål selv også. Jeg er så innmari fascinert av kleptoplaster, at man liksom bare kan ta et organ av noen andre og ha det en liten stund. Har dere noen gang funnet en alge som har liksom lånt av mange forskjellige samtidig? Og finnes det egentlig noen grenser for hva de kan låne av hverandre? Ja, det finnes i hvert fall eksempler på
symbiose som har mange symbionter samtidig. Og det gäller för exempel radiolarier som ligner på akantarier då som är eller som svever som är plankton i havet, och de kan ha många olika symbionter i dinoflagellater, haptofyter i som de har. Det är väldigt väldigt artigt. Mm. Då ska jag hämta en liten gåva till dig. Det blir en bok och så blir det någon veldig evolverte grønnalger. Takk så bra. Vær så god. Tusen takk. Gi Bente en stor applaus.